Vi har funnet ut flere ting. Noen hovedfunn er blant annet det her med at øvelser har en tendens til å være fokusert på trening i stedet for rene øvelser. Altså, man har jo fokus på dette her med å oppfylle egne sektorspesifikke oppgaver. At det går litt kanskje utover øvingsmålet med å øve samvirke. Og så har vi, og ser vi også at disse ulike aktørene har en tendens til å jobbe litt i parallelle mønster. Altså at man jobber gjerne side om side, i stedet for å ha fokus på det her med å løse fellesskapsoppgaver og jobbe sammen på tvers av sektorer og hierarkier og sånne ting. Jeg tenker at nå har vi satt første brikken i et veldig, veldig viktig steg videre for å bli enda bedre akkurat innenfor det som er aller, aller viktigst. Det at samhandling skal fungere best mulig når en krise, en ulykke, en uønska hendelse oppstår. Vi synes at vi har fått veldig, veldig mye ut av disse tre årene hvor dette prosjektet har pågått. Og så var det jo sånn, jeg må si det, at jeg har vært på mange konferanser i mitt liv. Veldig mange sektorer, for eksempel helsesektoren, for å trekke frem ett eksempel, dreier seg mye om forskning og utvikling. Men innenfor beredskap og redningstjeneste har det vært veldig lite forskning og utvikling. Og det har vi gjort noe med nå. Og jeg tror at dette gjør oss i stand, og er helt sikker på at det gjør oss i stand til å bli enda bedre i det vi skal holde på med som hver eneste dag, men også når de store hendelsene inntreffer, som skjer heldigvis sjelden, men det handler også om å øve om de store hendelsene, da må vi øve riktig, og det har vi fått veldig mye innsikt i nå. Vi er bare i startgropa. Det var jo litt av initiativet på dette gavprofessoratet også, var jo det at vi manglet faktabasert kunnskap, vi manglet forskning på området. Og så er det jo sånn at for å vite noe sikkert og få faktiske resultater, så må dette her må jo forskes på over lengre tid før vi kan si noe sikkert. Det vi har kommet med nå er noen funn, det er noen indikasjoner på hvordan ting er og hva som kan gjøres bedre. Og så er det jo opp til både praktikerne og teoretikerne sammen å utvikle feltet videre.